Åsar av lik. Flaggskipslæran tja baptisten. Heldur yver høver ikke vattnen. Det som Bibelen lærer til avværingene til leser i öllum bøkene og i Nya Testamentet. Det har vært bortforklaret vi dispensasjonslærerne til seg. Og en lærer som Bibelen annars ikke lærer, tar han funnet på henne. Er god for vi jødene på en måte, og høytningene på en annen måte, og at ting som Jesus sier hvis han lærer sånne mener være tar av midtelen, at de skulle ikke takkes for fullt. Og ting som vi leser og i brøven som er skrivet til jøder, og i oppenberingene, de skulle helst takke for fullt. Sier der. Men ta hever du gjort noe ved skriftene som skriften ikke legger fram. Hvis jeg frelser verur og i trangtartøyene, hvis nekkar vil frelster i trangtartøyene, så det vi trykva evangelien. Annakvart å lese det, eller høre det fra omkron, og være kattlet av og kattlet av Jesus, og så være frelster. Du er ikke frelster vi av nøye og av gjerningen. Frelse har alltid vært av nøye vi trygg. Øystein tar Abraham arbeid til at vi har kallet av rettviser og god. Han fikk til at vi har kallet av rett. Det var årsaken av at han troer. Men han troer først, tog som god til å tale, og så handler han. Tog sier Bibelen til at han var ikke rett og kjørt av trygg øyne, men øyne av de gjerningene som han gjør det, ja? Som Jakobs brev lærer. Og det av nøye vi trygg, men som et endrefødt Guds baden, som God bor i, så vil du leve rettvist og bære rettvistes frukter. Lät oss läsa. Kolosserbrevet 8. Fra 9. Tog til heva i fægirnum at i honum skulle öll fylle byggva. Og hevande byrst fri og jögnum blåi av krossi hansara, vi honum at gjera öll ting sott vi se. Vi honum sier, hverst hei veri seg ting a gjør, eller ting i himne. Og tikkum som var øyna for fremmandgjørder og fortjendar og tikkara sinne vi vondumverskun, hever han nu endursjøvna. Og lika med kjøtshansara og jögnum deia. Fyrir seta tikkum fram høyleier og eulastelier og euatfinnelier og i eggsjøvn hansara. Tid halda fram og i trunne. Grundfester og støver. Åri seter lukka som en gaffel i veien. Visse du heldur fram og i trunne. Så Bibelen lærer klart til at han som heldur ut til enda, han skal være frelstur. Det vil si at du frelstur nu, av nøye vi trygg, men du måst halda av fram i trunne. Djevis du at tryggva og fettler fra trunne, så du ikke automatisk frelstur til endan til at du øyna for tøkst vid trunne. Du øyna for hardt og tøkst møte. Du måst halda ut. Til halda fram og i trunne, grunnfester og støver, og ikke være flott borstur. Det vil si at du kanst være flott borstur fra vevn gledebådskaperins. Det vil si at det folk som har hørt, som blitt kattlet, og har tidsi vi gledebådskapen. Og de
de har finnet fri vid god jøkken blå av kross jansara, av kross i Jesu. Og tar endersjånner, vers 21, endersjånner vi god, og lika med kjøts Jesu. Men tar øyet her så frem som det halte ut i trunnet. Ikke så frem som, men om. King James Bibelen sier om. Hva sier Victor her? Hva skal Victor gjøre? Han ranger Guds år. Han sier her i vers 23, så satt som tid vil ha verand i trunnet. Så satt som lukka som nekka som du tek som givet. Ja, men det færa det jo. Det kunne ikke anna. Jo, hvis året om, så det hese møvløgjen, men òsni hin. Det vil si, du kanst òsni hit. Ja, men det stender her. Og ikke være flott borster. Det vil si, du kanst være flott borster fra veien gledebåtskaperens. Som til det var hårst, og som var prætgav for hver en skapning som under himmene. Og så videre. At det ekvelig alvarsamt. Og 4 Korint 15 òsne, vi tog så imot det, altså her fastlæren av baptisten som heter Åsas, og enskon, jeg har kallt han Eifaf av føreskon. Ein av frelster, evig av frelster, eller ein av frelster, alltid frelster. Det passar ikke. Du frelster nu hvis du tidser imot Jesus og stender i trunnet. Men hvis du bare helder ut under 5 år og være så vittløyter, og først borste fra trunnet og avnokter Jesus, så varst du frelster, men du vil ikke frelster ta. Og fortsetter du som en avnoktere, så først du fortapt. Du måst du halde ut til en treit. Samma skille i 4:15. Her trett brøver så kunngjør jeg til glede i bådskapen, som prætika i tikkun, som det døysni hava tikki vi, og som til stand ui. Han tar seg til sånne brøver og Korint. Det tar glede i bådskapen, tar tikki med honom, og tar standa ui honom. Men så det Guds bøtt. Som tid døysni vera frelster vi, tar vera frelster, men hette til endans. Du måst halde ut for å være frelster til endans. Sløkna du, ebba det ut, og du ikke være standand i trunnet, så kommer du slimma så lykkevel. Som til òsne være frelster vi til talda og i minne, hva det prætika i tikkun. Her sier Victor òsne, her sier han atter, så satt som til talda i minne. If ikke det samme som så satt som. If en trade og enskun òsne. If you do this, then such and such. If you do that, then such and such. Det ikke det samme. Så satt som ikke det samme som if. Victor hever rangt Guds år til å husa babsana falslæro. Hva i honom, og hva i tikkum som brukar det her, satans lorster. Matteus 24. Fra 42. Vætje tøy, ty at de vita hverskje tøyma, de vita ikke hva tøyma herre til hva kjemur, at det sier Jesus. Vi søgnar. Han bidrar vætja. Vi vet ikke når Jesus kommer atter. Du vet ikke hva tøyma herre til hva kjemur. Han sier det vi tøyr, at det lever oss til okkun. Det som Jesus sier vi tøyr, det sier han oss til okkun. Men vet de hetta at husbønden hei vita, og hver økt tjauren for å komme, så hei han haft vakt, og hei ikke haft løft hussutt at vi er brått opp. Vere tid til øsne til røyjar.
Tui at usluken tøyma som det ikke halda, kjemur menneskesåneren. Så for han ta som tænarar, og til tænarar tja husbandanon. Det altså folk som tæner Jesus. Hva det teg? Det læresvånar. Det læresvånar. Hva så en trygg hvor du viser tænare? Som herre hansara, til Jesus, hever gjørst til stjøtnare iver sunnun hushalte, at djeva tommen mætu rattare tui. Heter altså en pastorer eller en eldste eller en lærare av Guds ord i mannhøytene. Valsigna var han tænare som herre hansara ta han kjemur, skal finna såløys gjerande, at han gjer ratt altså. Sannlega sier tikkun at han skal gjera han til stjøtnare iver ötlun som han ötlun sunnen gøsse. Ta han kjemur så skal han få møyr a rå iver i tusenarrykken. Så sier han, men og hin ønde tænare skal sige i sunn hjärsta, men herre dralar hvis hun kom. Han kallar han sunn herra. Han dralar hvis hun kom, han kjemur ikke enn. Og så blir han spiltur, svart du, og skal byrja slåa sånne samtænare, og at eta og drekka av tommen drukno, inn i gøtesand i såret. Zacharias sennar ned. Og Anna Brass. Eta og drekka av tommen drukno, ta skal Herren tja til tænare komme og gjennom deg, ta han ikkje vantar etter honom, og gjennom tøyma som han ikkje værer vi, og skal høgga han sundur, og tilskila honom skant hansara vi hyklaren. Her skal være gratur og tanna grusl. Den ønte tænaren, han slipper ikke inn. Han fer så lod sammen med hyklaren, og han vil utanfyrir. Her vil gratur og tanna grusl. Hatta oraljaue særligt for Matteus evangelium. Vi leser det i Matteus 13, 42. Fra 41. Menneskeråden skal sende ut sånne ønglar, og tar skulle savna ur hans her kongadom i öll ting i volda møgnboa, og tar som gjerra misgjer. Og skulle kasta tar inn i en brasslo ovn av elde. Her skal være gratur og tannagrusl. Brasslo ovn av elde tar seg være brenter. Og her gratur og tannagrusl til tog at de pøynast. Så at her er utanfyrir til være fortaptur. Og vær så trusjer røsne. Og skulle kasta tar i en brasslo ovn av elde. Her skal være gratur og tannagrusl. En brasslo ovn av elde til helvete. Her gratur og tannagrusl. Matteus 22, 13. Ta sier kongren vid tænaren her, bindi han hånd og føt, og tætja han burstur, og kasti han i idra myrskur, her skal være gratur og tanna grusl. Tar tænarar tja herranon som ikkje gjerra ratt, som fer at virka misgjer, og ikkje djeva Jesu falske at eta og rattar tog, og ikkje varva etter klærsunni, og så videre. Gjerra ratt, tar være høgter sundur, og tar være utanfyrir, og her vil gratur og tannagrusl til helvete. Matteus 25. Der tog jo jomfrøtnar, som òsne Jesus fortalte om, han sier kyrkje til sørst, vid som imsar jomfruer, og til flokkast ut vei til voisar og darsamar. Ta skal kongadøm i himmels være lukna ved tog jo jomfruer, som tåg og lamporsynar, og fører ut av møta bruggamnen. Og 5 tåra var voisar, og 5 var darsamar. Ter som var darsamar tåg og lamporsynar, og tåg og olje vissar.
Det er ikke at det ikke hadde olje i lampene, men det hadde ikke egen olje. Du tar sier, vers 4, men der visu tog olje i sunnen kannon, sama vi lampen sunnen. Der visu hadde olje i kannon og i lampen, ja. Medan brukar drala i durva av tar allar i svavu, så tar sovna allar til sust. Og vi midnatt var råp gjørst, så i brukkameren kjemur, fer ut av møte honom. Ta ris og allar til jomfrutnar, og trimma av lamporsynar. Og tar dar som og søtte vi tar visu, gjev vi okkun av oljetikkara, tog at okkara lampor og slaknajar. Det vil si at det hadde brent. Det fører ikke ut vi lampen som ikke brent. Det brent å byrja vi. Men nu var det slakna. Hva er oljan? Høyla i anden. Anden var slakna av udommen. Nu ber jeg der om olje for at de visu. Men det visu sværa og sa du ikke så, at det ikke skal være noe mye til okkun og tykkun, men færre til heldur til torra som selja, og kjeipe tykkun sjálfun. Og medan der færu a kjeipa, kom bruggameren, og ter som var bunar, færu inn vi honom til brittleipe, og horen var leten attur. Så han kom også hinar jomfrutnar, og sa du, Herre, let opp fyrir okkun. Men han sværa jo sier, sannelig jeg sier tykkun, jeg kjenner tykkun ikkje. Vær ikke tøy, til at du vet at hverskje dagen eller tøyman som menneskesånderen kommer ui. Legg merke til, atler at du kanner, atler var ved i brittlup tja bruggammen. Det brente ikke ötlun. Hva brente? Olja. Olja holde i anden. Det slakna ikke ötlun, men det viser til at du eika olje i kannon og fikk det brenne attur. Og der får vi inn. Det der som hadde ikke eika olje, og der var så slakna og der slopp ikke inn. Og så benka der på, og Jesus sier, jeg kjenner tykkun ikke. Det merker ikke at han omgang til jeg kjent der. Tog i Matteus 6, 23 tåsar Jesus om, 21-23 tåsar Jesus om falskar men som i sørste tog for å gjøre under, eller ikke bare sørste tog, men som i prøver å gjøre under ved hans navnet. Men vi tar, sier han, jeg kjente til kun aldri, for jeg borste fra meg tid og virka misgjør. Men det sier han ikke her. Han sier ikke, jeg har aldri kjent til kun. Han sier, jeg kjenner til kun ikke. Han har kjent der. Men så han kjente der ikke nå til at det var slakna her. Om ein for ikke hever anda Krist, ta han ikke ein av hans herre, sier Romarbrevet 8, 11. Det må brenne ut der. Anden kan slakna. Du kanst dodja. Og i oppenberingen 2 det brøv, Meinersbrøvene som Jesus gav angelsønnen, og angelen gav det til Johannes her, og Johannes skriver i 6 brøv til menighetene og i frumkirkene, og i Lutla Asia. Og her brev til Sardis, kapittel 3, og i oppenberingen. Og angelen til kirken i Sardis skriver, hese ting sier han, og hever hinnar 6 andar gods, og hinnar 6 stjøtner, verktøyne, at du hever navn av at du livist, og erst deier. Enda møgnøten hever i livande, men det var en mång dei bort av, ikke til at det var dei ligamlige, men det var andalige dei. Og hun bær navn av livet, men hun var dei, iverordna, men ikke pura. Du han sier vi gjerne, vær arvverken og styrk de tingene som etter. Så har vært som etter. Men det meste var det. Som om at dodja.
Det som var at dodja, hvis det ikke ble styrst, så døg det. Og på hvilken måte? Andalige. Andalige. Som at dodja til seg ting, var deg her, og det var dodjande, og han taler til pastoren her, at det som råd og styrka det som var etter. Jakobs brevet. Kapitel 5, 19-20. Brøvur, onkur av tikkum, fyr skøyvur fra sannløganen. Sart du, vi løser her Kolossebrevene, berja vi, tid halde av fram i trunne, og ikkje vera vigar borster fra vevn gledbåskaperins, vigar borster til andre ting, en annan gledbåskap, en sosialan gledbåskap, etla sang og underhald, og glint, og gløym og glans, og pengakristendom og annars svans. Onkur av tikkum fyrir skøyver fra sannløganen, brøver, sier han, så han taler til alla brøverne her som han skriver til. Onkur av tikkum fyrir skøyver fra sannløganen, og ein omvender han til å si for han inn av sannløgans ved, til ratta læro. Ta let han vita, at han og omvender syndaran fra villfæringen av hans vege, han frelser øyna sval fra deia. Øyna sval. Ikke bare liggande en deia. Ikke bare til å gå for å drepe han, men så fra en himmel så lukka. Men han frelser øyna sval fra deia. Og fjeller øyna fjellet av synden, til å si og hans villfærende støv og sauest hans synder. Ikke bare for mannen, men for gode. Det var ikke hultar, ikke dekkajar. Det var åpenbærar. 5 sannløgar i som banen versen. Nummer 8, en braur kan færa skøyvur fra sannløgane. Nummer 2, brauren må ta omvendast attur. Omvendast, bjargast av omklund av tømmen som suttjande. Nummer 3, han vil kalla av en syndare som nu må vende om. Og det høyla vil ikke kalla av en syndare, vi synda. Men vi vil kalla av høyla av vi er under Jesu blod, vi er ui hånden. Men hesen viltur bort fra trunne og færen borstur fra sannløgane. Til seg han færen ut i myrskret. Utanfor sannløgane, utanfor Kristus. Du ikke bare automatisk til Kristi. Han sier. Det du altså ikke. Det forteller der altså. Nummer 4. Han sier at Saul må nu frelsast fra deia. Og han frelser en Saul fra deia. En Saul. Det han var en bror. Her var han så Saul frelst, til han var ui Kristi. Men nu han vilstur borste fra sannare trygg. Han får en trygg og ligg. Og han må omvendast attur. Nummer 5. Oi hansara vilfarnu, og omvendu støvu, og syndir hansara ikkje fjaltar til skjønligar. Det er så kjenner man inn at så fjeller han syndene attur. Han borstefarne soneren. Her sier seg baptistene til at soneren vær, soner fægersens, og han sa hver han vær. Og tar for det nesten til å halte til faktisk det så
Stora falsklärare att du får det halta till om du är här ute eller om du kommer hem till eller om du är hem i färsens hus det faktiskt lukar mycket. Det är inte lukar mycket. Vi känner till att det är en av som är här två synder. Och en yngre att han säger vid färger gemmer han parten av åkne som är luktnast. Og han skiftet ham med sitt livebrei. Og så fyrir sin yngre borstor. Og han fyrir sammenhånd seg til en borgar av til landet, og han sendte han ut av sina marskir at jeg var svøynen. Det et syndaløyv. Han levde i syndaløyv her. Vers 16. Og da han kom til sin sjål, sier han, hvordan mennesker løya tjenere til feriemunnen, han var nok av brei og til ivers, og glætest vi hungre. I perish with hunger. Det er ikke bare til at han døy, han er der ringt. Hvis han var her, så har han glætast. Og det stendte søttene til at det sin sånne mun vær deigur og levande atter. I vers 24, til at hese mun sånne vær deigur og levande atter. Han vær borstuvilstur og funnen. Det er ikke lukka mykje om du er borstuvilstur eller funnen, om du er deigur eller levande atter. Og det passar ikke at du, hvis du øyne for erst våren andlige levande, at så kanst du ikke dodja. Hei, hadde dere første foreldre ikke av et liv? De døy jo. Og leser man den teksten som man det som man lærer, hessen sånner vær i færisens huset, men han gjør det opprør. Han vil ut. Han vil ut i syndaløyv. Og han fær, og her har han glætast. Og færen sier, færen sjående glæver for at han kommer atter, men da sier han, hessen sånner med vær deier. Og vi løser her i Jakobsbrevene 5 og Janne, at han fjeller en fjeld av synd, og bjerger en sal fra deia. Det vil si han var deier her. Og første Johannes brev tåsar oss om at det finnes en synd som til deia. Jeg trykker til at jeg var uttrykk for det, og at så kraftig og uttrykkelig venda der fra kristne trunne, og færre ut sånn at du veist, nei, du kan ikke gjøre vendan her. Han herdar sitt hjärsta. Lukas 8. Luknen som sammannen. Vers 13. Tei av kletten og nere tei, som tar det høyra, teka vi åren og vi glede. Og hese har unga råd, som oi øyna tøy tryggva. Tei tryggva øyna tøy. Tei takke møte. Og nær det vi vil innsikla vi hele andan, hva sier Efesus brev 8:13? At ta i til tog mot det glede bådskapet frelsotykkere, ta var det innsikla vi hele andan. Og kvann til oss lito, etter at det har du sannløksåret, glede bådskap frelsotykkere. Og i kvarjen øysen etter at de tro, tid var innsikler vi inn hele anda av 48. Ta i det høyre og trusht glede bådskapen, ta var det innsikler. Hese takker vi årene vi glede og til tryggva. Men av frøstingarstund fatla de fra. Fatla fra. Og skal du falla fra, så måste du ha steg først. Til å si at
Hese har ikke støv her, men hadde ikke råd til å si at tar hjertet var ikke rett, og de tog ikke mot i årene noe djupt, og var ikke verden om seg. Det en treit at du måtte halde av fram og i trunnet. Så løs talar Guds ord. Hebreerbrevet 6. Man skal taka Guds ord akkurat så som det talar. Jeg skammes ikke ved gledebådskap Krists, til han kraft Guds til frelse og fyrir kvant han som tror, fyrir jøda fyrst og eisne fyrir grikka. Og vi leser til at Jesus har brått nye muren, skillna var mittlen gæren, mittlen jødan og høytningen, tog at i Kristi vi åkt. Og her ungen mur i mittlen. Det vil si at jøder var frelste ved evangelium, og høytninger akkurat på samme måte. Og snakke om at her frelsen jo på nærmere måte imiskar til volapukk, fullstendigane. Og i Hebreerbrevet 6 leser vi så løs, fra vers 4. Tog jeg til av møvelig til tøymon som øyna for våre oppluster. Og jeg var smakka av henne himmelske gavu, og var gjør det lottekere i halkandanen. Og jeg var smakka Guds gav år, og kreften av kommande verøld. Tar skulle falla fra, at enda nødja tøyr attur til omvendingar, til å møvligt. Til å si, du smakka alt, du har vært opplustur, til å si, du har hørst, og anden hever lærste, saktar, du har skilt evangeliet. Og du smakka av en himmelske gav, til frelsene, du tykker mot Jesus som frelsere. Og du gjør det lovtekare i hele andan. Finns jo hele andan. Og smakka Guds gode år. Du lært du gibri ting og se alt og vorst alt. Og enda smakka kreften av kommande verøld. Kommande verøld til tusenare rydje. Da Guds dård skal hilja hjørna, som vatten hilja skjekvannar. Til at du oppleva Guds kraft til grøying og til åndstøp. Du tar her til hjerte og vender fra og fært ut atter, fætler fra atter, så kanst du ikke endre nødvendig atter. Tog at ta hev du valgt. Du varst alt, men du veler het her, du vil ikke heve het her, og du fært ut atter. Hva hender så vinnes lykon? Så det vil si at det bør til å komme inn, helt innast og smakka alt, og allukal venta tilbake. Og evnokta alt. Og hva hender hvis vi evnokta Jesus? Jesus sier det. Da jeg tok med Jesus i 1946, 26. januar, ut av kjømmen som runda klokken 15:20. Da har jeg Frans Petersen akkurat lyst i et år. Det var hetta. Matteus 22:32. Hvor som helst ut og jottar med framför mannen. Han vil oss en jotta framför färgmunnen. Men hver som helst og evnoktar med framför mannen. Han vil øysene evnokta framför färgmunnen som i himne. Han vil evnokta. Annars du jottar Jesus, så kjennes vi han. Eller hvis du evnoktar han, til at ikke kjennes vi han. Nå, jeg kjenner han ikke. Og det ikke til at du i en veikere stund kommer til det, til du blir spengen, eller at du har høtt rett løven,
Nei, det at gjøre det øyne for og teka til støvene. Og åpenbart kan det gjøres selv atena at du tykker med frelsene. At du ganger borster. Og hender det, gjør du det, så ikke automatisk frelster. Tui det alt tui, så løs at hin frelste, hin tryggvande må være hitjen, voisur, og ansa etter seg, halda seg at Jesus, halda seg nær Jesus. Timotheus. Søyden Timotheus. 2 fra 11. Det en trofast utsøken, til vi være deier vi honom, skulle løsne liva vi honom. Vi loja, skulle vi løsne råa vi honom. Hva vit? Paulus og alt vit. Vi avnokta han, vil han øysene avnokta okkon. Og hatta tåla babsanen ikke. Tar rondjat her, vojtøymon. Peter skriver brøv Paulus at det var mange som rongt og brøv hans her, som det øyne gjør vi æra skrifter, ser sjálven til øyledgingar. Ser sjálven til øyingar. De som rondja skriftene til å høysa tikkara falslæro, som Victor har gjort her. Så satt som tid. Det er ikke det samme som omtid. At han gjør tverrferer. Så jeg sier det enda en affær. Det som Lorsten til Victor Danielsen kan Satan skøyna seg vinner i høyta hul helvete. Han er til Borskur. Gemmakraft. Vi avnokta han, vil han òsni avnokta okkun. Det ser alvarsamt. Og Paulus sier, hver det? Og i Filippi-brevnen. Paulus råkna Paulus kjente Jesus, han ikke med, han var utvalgt, han var en apostel, og han stod i tjenesten og alt det der. Hvis jeg nekar tro og tog at nu det så trygg som det kan være, så måtte det være Paulus. Men hva sier han i Filippenseren tro? Og i Filippenseren tro, løser han så troarstroi. Troarstroi, sier du at atlandi halda seg nær Jesus og halda seg tryggvan honom. Fra vers 9, eller fra 8. Jeg øyva og råkni öll ting bært tæp, fyrir avbærløygan av kunnløygan til Jesus Krist herramunds. Han kjente til Jesus Krist herrasund, sjálf han gjør den til. Fyrir kvønn jeg har blitt tæp av öllum tingun, og råkni til som skaden, fyrir at jeg må vinna Krist. Men hei han sjående Krist. Nå han struttest vi å få høyme vekk og krøtja seg Jesus. Men kunne ikke bare slappe av? Åtte han ikke eternal security? Var han ikke utvalgtur? Og vi har funnet i hånden. Oi, her var det begynne, sagt han løyte fram mot i endan. Jeg må være funnet i hånden. Ja, men, ikke flest for Paulus? Jo, ta være. Han visste jo at det var nøy vi trygg, da det var det fullgjørte vers og alt det her. Men
Han sier også at han kroa ikke lika. For at ikke han som prætika for øren skulle være en bortvisninger, rækavur. Han sa på det sånn her, hvis han ikke sikra i, og helt kjøten og nirri og levde i andan, så kunne det bli rækavur. Det er alvarsamt. Og være funnet i hånden, altså her hinn øyna det, at han tar måtte være funnet i hånden, ikke utanfor det. Og her man det mun egnu rattvise som av laune, men hana som i jøkken Kristi trygg, rattvisene som av gode vidtrygg. At jeg må kjenne han og kraftene av hans opprørsen, og samfunnet av hans løyingen, verande gjør det sammen bærer hans deia. Av nekran hatt måtte nått til opprørsen av dem deia. Av nekran hatt måtte nått. Sars du, hever du tid mot frelsene, øyer du Jesus som du frelser, så er du frelst du nu, men du kan ikke bare lette til å sove. Og det ganger ikke bare alt automatisk. Det gjør det altså ikke. Selv ikke til Paulus, og her sier han, jeg måtte nått til opprørsen at deg, ja, men gjør ikke til Paulus. Åpenbart så han til høyla som en strøy. Han måtte halda fokus og fyltja, og ikke slæka. Vers 12. Ikke som jeg langt hei nått. Det er ikke alt langt avgrått. Jo, og i Kristus har du. Det trygt og avgjørst, men du måste være standande. Og du måste være brennande. Og det er ikke bare automatisk. Ikke som jeg langt hei nått, og jeg heldur langt vær fullkommen. Men jeg fylgjer etter. Hva gjør en lærersvåner? Han fylgjer etter. Og Jesus Kristi etterfylgjere, lærersvåner. At jeg må handteka det som jeg også er handtekjen fire av Kristi Jesus. Han bruker her til enske året apprehended. Det å være handtekjen. Han setter jo bunden. Han fengt Jesus Kristus. Og han vil handteka. Han bruker til mynden her. Handteka det blir langt av til det så fast at det var angen evig at han åtte det. Og så sier jeg til at det er bare trygt hvis du er en for bliven frelstor og at det er i kæren og møter opp til møter rettelig, ja. Så er alt bare avgrått. Heldur du fram i trunnet? Det er spurningeren. Og heldur du, hever du rett av lærer? Tid som trygg var øyne frelstor og jeg frelstor, altså Åsas-læren her, tid har vi som går rett av lærer. Altså, her kan jeg vise at det kan, så tvørst du kjøkken av Bibelene. Det er det som jeg skriver nye av oss nye, og jeg har bare tog jeg nærst av en par steder. Men lett dere hinge på Johannes 15. Her Jesus tåsar vi søgna lærersvøgnar seg sjálvan og tøyr og forhold i mittentøyr og hva fægeren gjør. Og sagt du, hentan dispensasjonsfalslæren tja baptisten, eller som bare er med brøvner, ikke atler, men som finnes det her. Hon gjør det at faktisk alt som stender i evangelien slett ikke kan brukes. Det må alt tolkast og drejast og snærast. Røngjast. Det kan ikke bare tala så som det talar. Heller ikke at det som er løs i Matteus 24 eller 25 eller næka. Det skal alt drejast under 45 grader. Så skal det skiljast.
Ja, hvor sier han ikke så til? Hatta luktar av, hatta stinkar. Hatta har vi ikke alle da i brøver. Johannes 15. Jesus seg og sine lærersvåner. Er du en av hans lærersvåner? Det jeg. Jeg det sanna vintreie, og fægir mun vingarsmævurinn. Hverja grøyn ui mer, det vil si Jesus det vintreie som stender her, så grøynar ui hånd, det vil si at det fer inn i han og vekser ut. Hverja grøyn ui mer som ikke ber frukt, teker han borstur, og hverja grøyn som ber frukt, henne rønskar han, fyrir at hun skal bera fram møyre frukt. Nu det tid røyner i jøkken året som jeg har talat til ikon. Og så alt leie. Men tid har ikke avværingarna. Til avværingar og her, han sier, vere ui mer. Vere ui mer. Ja, men vi ikke det? Tid halda til at bare, ok, i Kristus, så vi av tryggur. Mange av tykken for å vakna opp i helvete. Her som det grater og tannagrusl, og gjennom eldavne. Vere i mer, jeg så det møvlet, ikke være verande i hånden, ikke være, her sender være vi et, arbeiden mi, og i tykkun. Ans og grøynen ikke kan bæra frukt av seg sjálvare, utan hon vil verande, og i vintrennen. Ikke heldur kunne tid, utan tid være verande i mer. Vi må være verande i Jesus. Ikke plugga inn i mannhøytene. Og så det bare innavl og skjegg. En 5 familier som har stående en mannhøyt. Og lære åsas. Og ransa halsen, spela så olja fitt. Og lære falskt. Jeg gløyper ikke en bita fra det kun. I etter Guds ord. Jeg vintreie, tider og grøynanar. Han og i verer i mer, og i hånden. Hinn samme ber fram negva frukt. Du måst, så du til halda fram. Til vi verande i Jesu. Du ikke fært borstur. Du ikke fært tryggva falslæro. Du måst være verande i Jesu. Du måst fortsette i trunn, halda av fram, som vi løs her i Kolossbrevn 8. Nå til 23 Janne jeg byrja vi. Som til frelster vi, til halde i minne hva til pratikar tekkun. Og til brøyda det til så satt som. Fyra roma tekkara falslær opp ur helvete. Jeg lær ikke ut hvordan jeg babsaner i Amerika. Her milli evna hos dem. Og jeg vil hatt flaggskipslæren kjadukun, men det mange at lærer ikke det her. Vi takkar skriftene så som hun taler. Vi takkar Jesu ord for fullt. Vi snærer det slett ikke. Jesus avværer sånne her, avværer han tøyre, så avværer han med. Hvis Paulus måtte halda fokus og passe på seg, og alt var ikke bare givet, at han får klare det til endan. Ja, hvordan så vi okkun? Må vi ikke øyne synne ahua? Og være brennande, og hava olje av lampene, og hava eik olje av kannene, så at ta det fra slakten, så kunne få det brenne atter, så vi kunne få inn. Vintreie til du grøynanar, han vil verande i mer, og i hånden, og din samme ber fram nekva frukt. Du bærs fram frukt hvis du vil verande i Jesu. Tøys og fart og saft, og så kommer han seg løyv i jakken til, så bærs du frukt. Så du livande. Til at utan meg kunne du ikke gjøre. Så sier han, nekar ikke vil verande i mer. Så du Her kan du ikke brøyda det til så satt som. Her må det være en treit.
Om du ikke er verande Jesus, du måste være verande Jesus. Og det er ikke givet at du vil det. Så du, her, hatt er noe du måste avgjøre og i hjertan, jeg må være, og jeg vil være, og jeg skal være, og jeg krever det meg selv om det. Jeg søker Jesus, jeg leser hans ord, jeg bia, og fylgje honom, og akta hans ord. Om nekkar ikkje vil verande mer, så vil han kasta vår fram som en grøyn, og fallnast. Han fallnast. Og menn savnat her, og kastat her inn i elden, og til å være brentar. Elden. Her som du grater og tanna grusl. Lukka som den andre tannaren, som for å berga sånne samtennare, og eta og drekka, og være drusjen. Han var utanför. Men han var en tjänare. Och det här var brändar. Det är äggvilliga allvarsamt. Så är det Guds år avvara lustaren. Røydar til at være en Jesu Kristi etterfølgere. Ikke en etterfølgere av Slånen, eller John MacArthur, eller The Pied Piper, eller nøkron øron. Victor Danielsen som har perverteret til noen av Bibel. Men at teka Guds avværingar fyrir fullt, to måst halda av fram og trunne. Og det ikke givet at du gjør det. Du måst gjøre det. Og i trunne, sier du. Det ikke som jeg køyta med. Nei, du bare en grøn i trænen, og du bærs frukt. Det å være verande i Jesu. Jeg må krøtja med han. Utan meg kunne du ikke gjøre. Herre, så må jeg hava det. Og her sier jeg det bare, ja, men hever du ikke han? Jo, hever jeg han, men jeg må heve han vågjere. Hatt er lidelen til å frukst andalet liv. Og jeg genga fram, og genga fram, og genga fram. Annars sjåna du, og det vil bare lære. Bare doktrin. Alt godt om doktrin, men det falsk lære, så kunne du øye det. Vi leser her i Kolossebrevnen, vi leser fra 22, og i lika med kjøtshanser og jøkken deia. For jeg setter til å komme fram høyleir, og avlastelier, og avfinneligere, og i aksjon hansere. Heser hava tidsi møte. Han skriver til møgnjøden her. Heser hava tidsi møte. Han tåsar vid det som om til at det er nekka til øya. Og det gjør det. Men skulle det vinne om mål, så må det halde fram i trunne. Det stendet på at han da, i vers 23, om tid halda fram og i trunne. Grunnfester og støver. If ye continue in the faith, grounded and settled. Hatt har vi målten at gjøre. Grounded and settled. Ikke sånn at du vil flutte av øynene for lærer. Nå tørst du hæsson, og nå hæsson, og nå hæsson. Og du fylgjer mannen, og nå fylgjer du en øremanne. Lær deg Guds ord. Fløt henne Bibel, og bygd henne lære og trygg av Guds ord, så som det taler. Om øynekvar taler, ta tal i han som og raklar Guds. Så som Guds ord taler, skal du tala. Og det har vi gjørst her. Jeg har ikke sagt det at jeg sier så, men årsaka hesten her som så omkring manager der doktrin,
som Schofield gjør det i 1800-talen, så skal dette egentlig fætast såleis. Og dette skal fætast såleis. Og det stender, ja, du leser akkurat disse årene her, og det som stender merker akkurat dette, men dette måste altså forstande så. Så vi skulle for en kvann prøys få akkurat flaggskipslærer å sitte. Så vi kunne sitte her. Og sovna, og være doven. Sitting upon your blessed assurance. Vi angar nei for heimen, og jeg og min familie, vi er vi frelst. Jeg gleder meg skjønne bita fra dere, og jeg håper at de får et løyde gram av godsøta og sannløy og dere, og kunne feise det som Guds ord sier. Og i Jesu navn. Amen. Nå, tror jeg ikke det latast.